Da skal vi se litt på programmeringsgrensesnittet som vi skal bruke når det gjelder Arduino. Vi har installert IDE, altså det står for Integrated Development Environment, og det finnes mange forskjellige, og dette her er det som er laget for Arduino. Vi skal se litt på det, og så skal vi lage det første programmet. Så når jeg har installert IDE-en og startet den, så er dette det første jeg ser. Her har vi nå for å verifisere koden, og for å laste opp koden som er de to viktige knappene. Eller så ligger de i andre menyene her som før. Det er noen viktige skritt vi må starte med. Først så går vi på fil og innstillinger. Jeg endrer skriftstørrelsen hos meg til 16, og det er bare for at det skal være lettere for dere å se hva jeg skriver underveis. Men så velger jeg også vis linjenummer, og det bør dere gjøre. Så vis linjenummer. Her er en del andre innstillinger, men det holder å gjøre den endringen der. Greit. Da ser jeg at jeg ser linjenummerne nedover her. Det gjør det mye lettere når vi skal snakke om koden og si at se på linje 7 for eksempel for å forklare en eller annen sted i koden. Så har vi det hovedkodevinduet her. Det er der vi skriver og leser koden. Så har vi en meldingsvindu som kommer under her, som forteller oss om for eksempel opplastningen har feilet, eller den har feil med koden, og så videre. Nede i venstre hjørne her ser vi det står et ett-tall. Hvis jeg nå flytter markøren min nedover, så vil dere se at linjenummeret står der. Så det er lett å se hvilken linje markøren min står på. Nå har jeg jo allerede slått på linjenummer, så det er lett å se det der også. Men det er også en sånn ting som er greit å vite. I tillegg så ser vi her borte at det står Arduino, og så står det COM1. Det betyr at den er koblet til COM-port 1. Nå har ikke vi en COM-port 1 her, vi har koblet den til med USB, og det er det jeg regner med dere også har gjort. Hvis dere bruker Mac, så kan det hende at det står noe annet enn COM-port. Så det jeg gjør nå, det er at jeg går på verktøy, port, og så skal vi se, port, og så finner jeg COM4 Arduino. Da trykker jeg på den, og da vet han hvilken port dette her er koblet til. Så nå er programverktøyet mitt og Arduinoen koblet sammen. Arduinoen har strøm. Det ser jeg jo siden det lyser grønt på knappen. Når jeg skal sjekke om det er noe feil med koden, så trykker jeg på verifiser-knappen. Da går han gjennom hele koden for å se etter noe feil, og så kompilerer han. Altså, det gjør han det om fra kode som jeg kan lese til maskinkode så Arduinoen skjønner. Og her ser jeg nede i at kompileringen er ferdig, og så ser han ifra hvor mye plass det er brukt, og så videre. Og her var det ingen feilmeldinger. Hvis vi nå ser litt kort på den koden vi har her nå, så står det void setup, og så står det put your setup code here to run once. Dette er den koden som kjører med samme Arduinoen startet. Det er det første den gjør når Arduinoen startet. Her er det du legger inn informasjon som han skal gjøre bare en gang, men han må gjøre hver gang Arduinoen starter. Så har vi den som heter void loop. Her inne så er det altså den koden som skal kjøre hele tiden så lenge Arduinoen kjører. Så ser vi at det er noen fargekoder her. Sånn som void har en egen farge og setup har en egen farge, og derfor indikerer hvilke funksjoner de har i programmeringsspråket. Vi skal komme mer tilbake til disse senere. Så ser vi at det er en klammeparentes på begynnelsen. Når jeg markerer den, så markerer den på slutten også. Og det betyr at alt som er mellom de klammeparentesene er inni den void setup funksjonen her. Likeland så er det en klammeparentes her og en her nede, som betyr at alt som er innenfor de to, det er det som er i det kjørbare programmet. Hvis dere lurer på hvor dere har klammeparentesen, så er det Ctrl-Alt og 7, og Ctrl-Alt og 0, for henholdsvis venstre og høyre klammeparentes. Ok, så nå har vi fått koblet den til Arduinoen, og vi har en kode her. Da kan jeg trykke last opp. Da vil vi se her nede til høyre at han laster opp, at det har gått greit. Og mens han laster opp, så vil man se at disse to diodene blinker. Vi kan kjøre den opplastingen en gang til. Legg merke til hvordan disse diodene
blinker under opplastingen, og det er i forbindelse med overføring av informasjon fra datamaskinen til Arduino-enheten. Så da har vi altså satt opp Arduinoen, og det er klart til å begynne å kode.